Vi har da beveget oss til Stiklestad, så nå skal vi bare sightse litt og egentlig bruke dagen som var litt sånn overskyet, men varm, så ikke la dere lure antrekkene våre. Det er ikke så kaldt som det ser ut som. Nå er det snøflikker nå. Jeg er redd! Redd? De er jo innenfor et gjerde jo. Du får ikke lov å være redd på seg. Kanskje de hater fargene opp meg? Nei, herregud. Skal vi gå der først? Eller opp her? Ja, vi går der først. Vi kan holde utsikt på de jævla sommerne som stirrer oss. Åh, de kommer til angen. Hei, dere! Hei! Hei, sauer! Jeg sa jo at det var fordi at det var dyr. Og ikke fordi ikke vi fikk lov. Det lukter gammelt, sånn. Det ser ut som om det er bygd på en egen måte, hvis du mener. Oi, det lukter viking. Ja, det gjør jo det. Det lukter gammelt trevær. Jeg er faktisk litt enig. Det er en egen lukt. Ja, det har jeg aldri tenkt over. Har du det? Ikke på den. Så fryktelig tur! Det er faktisk ganske store bølger, altså. Det pleier ikke å være det her på hytta, sånn. Ikke når jeg klarer å være her, i hvert fall her på sommerstid. Se, altså! Altså, vi våknet jo først og fremst til den nydelige morgenen med blå himmel og fin sjø. Og så plutselig legger vi merke til nisene som har kommet. Og ikke nok med nisene, så kom det søren med tre otere i tillegg. Det er så gøy. Har vi ikke engang rukket å spise frokost før alt dyrelivet kom. Så nå blir det frokost. Nettopp tilbake fra en forferdelig løpetur. Det var så mye tyngre i dag enn det var sist, så clearly så er jeg ikke så godt trent som jeg later som at jeg er. Men for å gjøre bare en liten avslutning på det, så tenkte jeg bare ta noen få øvelser før jeg gir meg. Fotball-EM, så vi blir sikkert å se på det. Kjenne oss rett. Bestill pizza bak her.
Det er jo bare casual igjen. Traktor som kom for å spre møkk ut over jordet sitt. Så da, Munkeby, prates vi før det begynner å lukte gjødsel, ja. Åja! Det er såpass, vet du. Oh my god! Gud! Ha det, Pia! Gud! Der var den lyden for noe. Den er maskin. Kanskje de jobber her, da? Nei, det høres ut som at andre sier det. Det stinker! Det stinker så jævlig! Jeg kan ikke puste! Jeg sverger. Nei, jeg får mor. Jeg må faktisk noe skåret. Bare lukt. Nei, jeg vil ikke lukte. Jeg vil ikke lukte på mitt eget hår engang. Nei, hva skal vi gjøre? Jeg er nødt til å vaske håret. Jeg er nødt til å vaske det, liksom. Nei, jeg kan ikke lukte på håret. Fy søren, det der er kanskje det sykeste jeg har opplevd. Altså, det var rett hjem å hoppe i dusjen da, for tiden mildt, og Pia også, stakkars, har en vaske hår, sitt i vasken. Det er det verste jeg har opplevd noensinne. Fy F. Oh yes, Pia! Lukter da klærne da? Jeg aner ikke, jeg har ikke tørst å prøve å lukte meg. Ja, det gjør det faktisk. Ok, flott. Kan jeg ikke bruke den? Ja. Nei. Jakka gikk det bra med. Men ikke buksa, og ikke den. Favorittgenseren min. Ja, ja. Dagen ble jo litt annerledes enn det vi hadde sett for oss. For egentlig hadde vi planlagt å kjøre oss en tur og så spise på Stiklestad da vi var for et par dager siden. Men på grunn av episoden i sted så har vi nå nettopp vært på renseriet og levert fra oss klærne. Det er bare sånn at det... Oi, nå er det en katt. Hei, kattepis. Hallo. Ja. Uansett, vi fikk levert klærne på renseriet, så nå er de der. Og vi tenkte sånn... Jeg vet ikke om den lukta kommer til å kunne sette seg der hvis ikke vi vasker det med en gang, holdt jeg på å si. Ikke at det var så voldsomt mye, men nok til at vi har lyst til å rense da. Så da er det på renseriet som vi skal hente i morgen, og det er jeg veldig fornøyd med at vi fikk gjort. Vurderer å sende regningen til bonden. Og så tenker vi å spise litt mat nå, for nå er vi begge kjempesultne siden vi ikke endte opp med å spise der vi skulle likevel. Her lukter parfymen til Pia. Nå blir det middag, og det tror jeg vi begge trenger, for vi begge er skrubbsultne. Vi har ikke spist så mye i dag, så middag, chilling, og så får vi se.